Til Jenteligaen i dag kommer Røas Marie Knudsen og Fløyas Anne Giske. Jenteligaen er tilbake med to gjester som begge stråler om kapp med Unisola, for det ble tre poeng på både Anneli og Marie i helgen. Fotballkretsens høyeste utmerkelse her for en ukes tid siden. Hvordan var det? Nei, det var veldig overraskende. Hadde jeg kun hørt rykte om at jeg skulle få et eller annet, men hadde ikke sett for meg at det var noe på det nivået. Så det var veldig koselig og veldig overraskende. Ja, for det er jo Morten Gams Pedersen, Ole Martin Årst og Bummen som har fått det før. Nilsen og litt. Så det var litt merkelig å bli nevnt i samme åndedrag som dem, men det tar jeg med meg. Da har du med andre gjort et inntrykk, og du har etablert deg på landslaget nå den siste tiden, debutert i fjor høst og vært med nå i vår. Og hvordan har det vært? Jeg føler i hvert fall at jeg har kommet litt mer inn i varmen, og det har vært utrolig artig å være med på samlinger, og jeg merker at jeg har veldig godt av å få impulser fra både klubb og på landslag. Så jeg synes det er kjempeartig å være med, og jeg lærer utrolig mye. Så jeg skal gjøre alt for å være med videre. Vi har snakket med en lagvenninne av deg, Anneli, ta en titt på dette her. Hun har en enorm løpsvilje, og så er hun kanskje toppseriens beste på fire bein. Hvordan da? Nei, så når hun detter eller noe sånt, så får hun alltid med seg ballen på et eller annet vis. Det er helt utrolig å se på. Toppseriens beste på fire bein, faktisk. Ja, det var jo virkelig en anerkjennelse i det. Det er merkelig at jeg har hørt det fra flere kanter, uavhengig av hverandre, da. Så jeg begynner å tro at det kanskje er noe i det. Marie, både du og Anneli kombinerer ganske tøffe utdanninger med toppfotball, og hvordan er hverdagen? Stort sett så er den veldig bra. Jeg synes det er veldig godt å få gå på skolen i tillegg til å spille fotball. Men det har jo vært litt hektisk akkurat i mai, som er eksamensperiode, og det har vært ekstremt mye kamper, mye bortekamper. Så det er litt tøft å få det til akkurat da, men har fleksible trenere og forståelsesfull gruppe rundt seg, så det ordner seg som regel. Vi har selvfølgelig snakket med en lagvenninne av deg også. Hun er jo min favoritt-roomie. Vi har bodd sammen på landslaget og på Røa i fire-fem år. Og er en fantastisk sprudlende jente. Altid, stort sett alltid. I godt humør. Det er jo sjeldent vi ser deg sur, Marie. Så du har hatt liten forball der, så det har mine dager. Stort sett alltid. Vi skal til helgens tøff trekning for Team Strømmen, men en god trekning for dere, Anneli, som får Klepp hjemme. Ja, vi var fornøyde med trekningen. Det finnes jo vanskeligere og lettere veier til finalen, men for å vinne alt så må man jo vinne mot alle. Så vi skal gjøre det beste, men jeg gleder meg. Du har sikkert noen dårlige cupminner også, men du har i hvert fall et veldig godt cupminne fra 2003. Matchvinner for Mekila. Sensasjonell seier over Kolbotn. Ja, nei, det var helt utrolig. Det gikk ikke opp for meg før noen dager etter landet. Ta litt tid. Ja, ta litt tid, sånne her ting. Det vet vel du alt om. Nei, men det var en helt utrolig opplevelse, og jeg vil gjerne oppleve det igjen. Kanskje dere møter Fløya i en finale, Marie? Du har vunnet to finaler med Røa tidligere. Ja, det har vært skrekklart, det. Det har vi satt pris på. Men cupen er viktig. Cupen er veldig viktig. For du anser deg som en veldig lett motstander. Nei, cupen er jo det er det artigste jeg har vært med på i de cupfinalene. Så det frister veldig å komme langt der, altså. Ok, vi får se hvem det er som får spille på Bislett i november. Toppserieprofilene reiser rundt for å lære bort sine beste.